Hei, jeg heter Cecilie, og jeg driver med strikking og søm, både som jobb og som hobby. Nå er det en stund siden jeg har bare fortalt litt om hva jeg strikker om dagen, og akkurat nå strikker jeg veldig mye, så derfor tenkte jeg skulle bare hive meg ut på å filme en liten gjennomgang av hva jeg holder på å jobbe med akkurat nå. Spesifikt strikking, kanskje vise litt søm om. Etter nyttår så snakket jeg jo litt om dette her, at jeg ikke er så streng lenger i forhold til å legge opp nye prosjekter. Fordi det har jeg drevet og vært så mange år, alltid sagt sånn at jeg skal bare strikke så mange ting, jeg skal ikke begynne på noen nye ting før jeg har gjort noen ting ferdig, og jeg skal ikke kjøpe garn før jeg har gjort to ting ferdig, og bla bla bla. Regler. Så reglene nå er heller drit i reglene, ja, nå legger jeg opp til ting så snart jeg har lyst. Det fungerer egentlig veldig bra for meg nå, fordi at jeg er mye bedre på å gjøre ting ferdig. Jeg har på en måte den motivasjonen bare i det at jeg har lyst til å få ting ferdig, og jeg har jo gjennomført store ting før, sånn at jeg vet at jeg kan, hvis jeg bare fokuserer på en ting om gangen, så vet jeg at da er det den som blir ferdig. Sånn at når det ikke lenger er et problem at jeg bare legger opp og strikker to runder, sånn som jeg gjorde når jeg var 40, og begynner på en ny ting, så trenger jeg jo faktisk ikke legge så ekstremt strenge regler for meg selv. Så derfor har jeg masse ting som jeg strikker samtidig. Og det synes jeg er veldig greit. I noen perioder så strikker jeg mye på to av de kanskje, og så ligger de andre på vent. Men for eksempel så synes jeg alltid det er greit å ha en ting som er bare glatt strikt, hvis jeg skal lese noe, for eksempel. I går satt jeg og leste ut på dressen, det har blitt veldig fint ute. Og hvis jeg skal lese så må jeg ha ren glatt strikk helst, og ikke noen fellinger, og ikke noen mønster eller noe sånt som det. Samme på jobb så synes jeg det er greit å ha noe veldig enkelt å ha med i pausene. Ikke for eksempel måtte ta frem et mønster eller sånne ting da. Så jeg kan begynne å vise jobbstrikket, for det er liksom ukomplisert og greit egentlig. Det er et skjørt. Det er kanskje ikke lett å få noe inntrykk av hva som egentlig skjer her. Ja. Fordi nå har jeg jo til og med strikket inn på to forskjellige pinner. Dette er Ella-skjørt, som er Sannes Garn Design fra flere år tilbake. Det er et alpaka ullhefte. All info finnes jo på Ravelry, SIOMI da. Der har jeg alltid alt garn og alt sånn. Sånn, hvis du lurer på noen detaljer. Jeg strikker en, jeg tror du på meg strikker den aller minste størrelsen, og i tillegg så har jeg strikt på en ekstra liten pinne akkurat i midjebåndet. Her er det sånn at du strikker midjebåndet, og så en brettekant, en vrang omgang, og så rett og etterpå, og så strikker det sammen. Sånn at det er meningen at du skal putte en strikk inn i den linningen da. Og så øker du på 12 ulike punkter, og da fant jeg etter hvert ut at jeg trengte en lengre pinne. Så jeg gikk for å kjøpe en 80, for jeg tenkte jeg hadde sikkert 60. Da fant jeg ut at jeg hadde allerede en 80, så nå strikker jeg på to 80-pinner samtidig. Og da var det litt mer overkommelig. Her begynner det å bli litt over 300 masker, tror jeg det er nå. Så det er jo ikke sånn ekstremt. Men det begynner å bli mye. Oppskriften er egentlig til alpaka ull fra Sannes Garn, ja. Men jeg har kjøpt dette garnet for lenge siden med planer om å lage dette skjørtet. Så jeg hadde lyst på noe som var lettere. Jeg var litt redd for at den alpaka ullen har litt tungt fall. Det hadde jeg bare ikke lyst på, rett og slett. Så mitt garn er, skal vi se, det er en mørkegrønn. Det er kanskje ikke så lett å se etter lyset. Sitte i stua i dag. For jeg tenkte at det var gøy med litt forandring. Dette er 3-tråd strikkegarn fra Rauma. Så det er 100% ullgarn. Litt grovt, som jeg tenker gjør at denne får den stabiliteten som jeg vil ha. I tillegg så har jeg et nøster med sånn her bling, altså sånn tråd med paletter i, som skal strikkes inn på kanten helt nederst. Og så har jeg rett og slett bare 10 nøster av den i rett parti, og så har jeg 2-3 nøster som jeg har på en måte egentlig lagt til noen selvevåter, sånn at hvis jeg føler at 10 nøster blir for lite, så har jeg noe mer jeg kan ta nederst på kanten da. Men så er det jo et poeng at det blir jo mer enn et kilo kjørte, så vi får se hvor langt det kjørte blir. I tillegg har jeg strikket en del sokker i det siste. Jeg teststrikket noen sokker i påsken, tror jeg det var, når det var veldig sånn koronastengt og alt sånt. Da kastet jeg meg med på en teststrikk.
De har jeg ikke her nå. De har jeg lagt igjen en annen plass. Men jeg begynte på de sokkene, og rett etter jeg hadde begynt på de, så fikk jeg sinnssykt lyst til å begynne på disse. Fordi før når jeg jobbet i garnbutikk, så pleide jeg alltid å finne masse påskeprosjekter, juleprosjekter, alt sånt til de ulike sesongene da. Så disse hadde jeg funnet for lenge siden. De har altså sauer og kaniner og kyllinger. Og så litt sånn små sauer igjen her da. Ja, så bare plutselig, når jeg teststrikket de andre, så bare var jeg litt sånn, åh, jeg vil strikke det sånn nå! Så derfor ble det mye sokkestrikking. Så jeg strikte den ferdig da. Men så tok det litt mer tid med nummer to. Jeg ikke sånn at jeg sliter med å begynne på nummer to. Det det jo mange som gjør, at de strikker en og bare, nå jeg ferdig, gidder ikke mer. Men jeg veldig på å starte på den nye, for det jo alltid gøy å kaste opp. Legge opp noe nytt. Så ja, og spesielt den der kanten øverst, synes jeg var fantastisk, da du strikker ribben med to ulike farger. Så, og jeg bare elsker disse fargerne generelt, de jo helt nylige. Og dette altså diverse rester fra stasjen mitt, det regiagarn og arvetta. Den gule arvetta, den hvite og den grønne baki her er arvetta. Sokkegarn, og resten er regia da. Og noe av det er sånn at det er sånn flerfarger nøster som jeg bare spunner ut de fargerne jeg vil ha, rett og slett da. Så bare for å gjøre det litt vanskelig, rett og slett. Tidligvis, nei, fordi jeg hadde lyst på de fargerne, jeg hadde lyst til å bruke noe jeg hadde i lageret. Så nå satt jeg i går og strikte den, det var jo fellinger, men det er mye reststrikk også. Så strikte den mens jeg leste litt. Så nå håper jeg at den snart kan komme til forbi fellingene, sånn at jeg kan bare strikke den sen snart ferdig, for å si det sånn. Så mine nye favorittsokker, det til meg da. Ja. Et par sokker til. Enda en tar vekk enkelte farger. Så det jo en trend om dagen da. Dette til en kompis som skal få sokker. Og da bare bestemte jeg meg av en eller annen grunn, for jeg måtte ha, sånn, måtte ha svart og hot pink. Det måtte jeg. Men av en eller annen grunn så kjøpte jeg da regier, for jeg måtte ha et sokkegarn også som var tjukt for å få rett størrelse og sånne ting. Så jeg ville ha den 6-trådige regiergarnet. Og da bare, siden jeg akkurat hadde gjort det der kaninbønny et eller annet prosjektet, og drev å spunne vekk farger, så tenkte jeg, ja det var jo lurt, så det skal vi gjøre mer av. Så det er jo ganske mye arbeid, men allikevel fant jeg ut at jeg skulle gjøre det. Så her har jeg kommet til helen på den ene. Og så har jeg begynt på den andre, fordi nå vil jeg passe litt på hvor mye garn jeg har, for jeg, altså, der er jo sånne scales på hele baksiden. Så her har jeg vurdert om jeg skal fortsette med fargenerver, eller om jeg skal ha kvitt og svart på foten da. Så det skal jeg se litt, for jeg har kjøpt kvitt også. Dette er de som heter Let's Rock Socks av Jorid Lindvik. Jeg har strikt flere av hennes mønster, hun har mye sånn her fancy, spesielle. Nei, hva skal du hette? Novelty. Novelty-type mønster, som altså spesielle ting. Som i for eksempel styrbord og barbordsokkene. Og så strikket jeg noe med sånn måker på og sånn. Det var hennes mønster. Så det er veldig sånn kjekke til presanger og sånn. Og disse Let's Rock-sokkene har jeg hatt på listen min egentlig sikkert 10 år. Og så har det bare aldri blitt at jeg strikte de. Men her har jeg forandret dette, for egentlig så skal det vel være dette motivet ned på foten. Men jeg hadde mer lyst til å gjøre sånn, og plutselig at jeg så noen andre som hadde gjort det. Det er egentlig litt sånn piano, detaljer, diverse. Står liksom rock'n'roll, og det passet ikke helt inn i den sammenhengen som disse skulle i da. Så jeg endret litt på det, så tror jeg de ble veldig kjekke. Jeg har forresten sånn kork fra søstrene Grenia, som er, hvis jeg har strikketøy som jeg driver og frakte opp og ned her hjemme, så bruker jeg veldig mye den. Putt opp i mobiltelefonen, og putt opp i nøster, og den lille bluetooth-høytaleren min, og sånne ting. Veldig kjekt å få alt med seg, for ellers er jeg veldig sånn at jeg går med 50 ting i armene, og så kaffekopp, og så alt på en gang. Så veldig greit for meg å ha alt samlet, sånn som det. Så det var sokkene. Så er det faktisk noe som er hemmelig. Så hvis du heter Solfri, og nettopp har fått en baby, så skal du ikke se den neste delen nå, for det er hemmelig. Solfri har fått en baby. Det er venninnen min. Så jeg har tok frem noe veldig fint gammelt stash, som er håndfarget
Merinoull fra Mosaic Moon, tror jeg. Ja. Jeg har mye sånn fra min, altså egentlig min eldste gutt som ble 12 år. Fra han var liten så var det veldig fancy sånn der Amerika-garn som var babystrikk og sånne ting. Til tøybleiene og alt sånt så det, så var det veldig sånn trend. Så jeg har veldig mye sånn som jeg ikke alltid helt vet hva jeg skal bruke på, men her tror jeg det passer ganske utmerket. Så jeg bare kjøpte meg en av klumpelumpe-bøkene. Min første klumpelumpe-bok. Jeg har jo jobbet i garnbutikk i den store klumpelumpe-tida, så det har vært veldig mye klumpelumpe-ting, og jeg har strikt modeller til butikken, sånn at jeg har strikt oppskriften deres før da. Men jeg har aldri hatt noen av bøkene, fordi man har hatt dem på jobb blant annet. Men nå kjøpte jeg altså den som heter Strikkefest, kanskje? Kanskje. Så dette er baby-bøkeblad. Et eller annet med bøkeblad. Jeg likte det der kongleaktige mønstret. Bøkeblad skufte til baby, kanskje? Det andre garnet er fra Malsnor, Ottokapi. Så diverse stash fra lageret, dette her. Nå har jeg strikt forbi mønstret der, så jeg må vel sette meg ned med mønstret med boka og finne ut økninger, sette av til ærmer og sånne ting. Så det burde jeg gjøre ganske snart egentlig. Det er vel egentlig sånn flyttet ut på terrassen og sitte i solo. Prosjekt. Det nyeste prosjektet mitt, ja, det er dette rute her. Det var litt sånn spontant kjøp egentlig. Jeg har suglet på diverse rosa farger i et eller annet sommergarn, for jeg hadde lyst til å strikke den som heter Garntopia Singlet. Jeg har masse sånn sommertopper, så jeg har strikt, og jeg er veldig glad i dem, men jeg har ingen som er sånn singlet. Og så er det bare fantastisk å strikke sånne her flette mønster. Så egentlig var planen at jeg skulle ha noe sånne silk knitting for olive greier og så legger jeg noe sammen med den, men da skal jeg ta det senere i sommer når jeg skal på en tur og bare jeg har lyst på å begynne nå, og så besøkte jeg garnbutikken der jeg pleide å jobbe på Åkra, Perlestrik, og da ble det vel bare til at jeg shoppet litt, og så jeg tok også å shoppe line, jeg tror den har hett sånn bringebærkrem et eller annet sånn 4-3-3-5. Så det er jo en sånn her linblanding, dette her. Dette er bomull, viskose og lin, faktisk. Som pleier å være veldig populær. Men jeg er ikke så glad i sånn type ting som siger seg ut og sånne ting. Så jeg strikker den ganske fast. Jeg har sett litt på bildene av disse her, og jeg synes det varierer litt hvor løse folk har strikket i og sånn. Så jeg synes kanskje den blir finest hvis jeg strikker den litt stramt. Så derfor har jeg gått ned på pinnet, så jeg strikker på 3,5. Og så strikker jeg faktisk ekstra smål. Jeg er ikke så ekstra liten, men jeg synes den ble strammere og finere i mønster da, rett og slett. Og pluss at jeg tenker at den linen heller trekker seg ut enn å trekke seg sammen, sånn at da vil jeg være sikker på det. Men jeg har også allerede i dette stadiet her prøvd den på, sånn at nå vet jeg at den går greit an å strikke i ekstra smål for min del. Det var faktisk alle de aktive prosjektene mine. Faktisk, jeg trodde det skulle være enda mer. Jeg har flere prosjekter som jeg er i gang med, men de ligger liksom i skapet og til sides, og så det blir på en måte juks å si at jeg strikker på de også nå, men de ligger tydeligvis bak i hovedet mitt som en sånn, jeg strikker på masse ulikt. Det er en liten sånn ting at jeg av og til må tenke litt på å ikke ha for mange ting, for da ligger tydeligvis alt bak i hovedet mitt en av plass, og liksom er en påminnelse, sånn at det blir rotet i hovedet mitt, kanskje. Jeg er litt sånn. Så har jeg kjøpt ganske mye garn i det siste år. Det pleier jeg egentlig heller ikke gjøre. Sånn at derfor tenkte jeg at det var litt gøy å vise frem nå. A small haul. Jeg pleide jo, ja, når jeg jobbet i garnbutikk så var det liksom ikke sånn at du trengte å gå ut og handle garn, sant? Du var på jobb og så har noen, alle må prøve sånn og sånn fordi det er et nytt garn, eller fikk diverse rester og prøver og sånne ting. Så det var egentlig alltid overfylt. Ja,
Och så var det alltid något du följt att du borde ha testat utav det som var i butiken. Och så borde du stricka modeller och sånt ting. Så handla garn sån som nu, det är lite så nytt för mig. Det är lite kul. Så jag tänkte visa lite av det jag har handlat i sista. Okej. Okay. Så det nyligaste jag köpte, det var ju line då. Jag köpte 4 nystor och började stricka med det ena. Egentligen så skulle jag ha något i en knallare rosa farge. En sån hot pink, för det är tydligvis ett tema om dagen. Flamingo pink. Men jag tror egentligen det går grejt till mig med den här färgen. Jag är ju himla bleke, sån är det bara. Så jag liker ganska starka färger till mig själv. Jag brukar ju omtrent ingen pasteller. Detta är den kvitaste kjolen jag har. Men jag tror det ska fungera grejt innanför komfortzonen min. Eller i alla fall lite på kanten av den. Ganska nyligen också har jag varit och bytt garn med väninna, så den har jag inte köpt men jag har bytt. Från resten av den kirsebärblomstringkoftan min så hade jag sölje pälsullgarn i denna färgen, sån där sån namn på den, stövet rosa. Och så hade en av strickvännerna min denna tinde tjockare. Så då har de rätt så att bara bytt. Så nu har jag en tinde i den tjockelsen som jag inte helt vet vad jag har planlagt till. Det får man se. Så tog jag och handlade mig någon fin ull. Det var för att jag tänkte att jag skulle stricka höstcardigan till Skin Deer. Och så tänkte jag att den må ju vara en skicklig fin sån grön farge. Och så var det ett eller annat med att några priser skulle gå upp eller något sånt. Så bara gick jag och köpte 7 nästa av 41-22 då. Men jag tror detta är en av de nya melerte grönfargarna. Den är faktiskt sinnssykt fina. Så, men så är det egentligen det att jag har ju köpt det jag har nog till samma kofta. Det är Vestlands ull i isbre. För jag skulle beställa någon från Österbarn och så var jag liksom beställde den. Så egentligen så vet jag inte vad det är till. Men det är ju verkligen ingen problem. Och så fina färger till i hela kofta. Det är ordentligt sig. Finull är ju en väldigt sån lätt att bruka tjockelse. Som mellan mitt emellan sport vekt. Så när jag har 20 av den så ordentligt sig. Det går bra. Så det är bara på vänt. Och så ska höst bli den då. För jag tror att kanske höst har ju ett sånt här hålmönster neröver. Ner på magen, för att säga det så. Och jag tänker att kanske det blir lättare och synlig i den färgen. Så det jag egentligen skulle ha från Österbarn, det var silkeull. Detta är bara ett halvt hespa, för jag har tagit resten av det. Men så ja, och då måtte jeg ha noe annet samtidig, og då ble det den som jeg hadde gått og tenkt på siden Bergen Strikkefestival, når Østerbarn ikke var der sist. Det er jo samme farge nå, men det er en farge jeg liker, så det var noe å vite. Det jeg ikke har sagt nå, er at jeg har jo strikt ferdig den koften. Jeg har ikke sagt noe om hva jeg har strikt ferdig, men den begynte jeg på tidlig i år, tror jeg det var. Og så gikk jeg tom for garn. For her har jeg strikt med silkeull og sammen med plum. Altså en sånn tynne mohair tråd. Og så strikte jeg helt opp her til. Før silkeull og fra den første hespa, altså ett hespa bare, tok slutt. Og dette var helt i begynnelsen av mai, så jeg tenkte liksom, yes, 17. mai, alle disse her tingene, da har jeg den klar. Ikke det at det var så mye fest på 17. mai, men jeg ville ha fine klær, uansett. Men akkurat då gick Nöstebarn konkurs och måtte göra ett eller annat sånt om registreringar av firman sitt. Så det tog tid. Det tog faktiskt nästan en månad tror jag från jag beställde till garnet dock upp. Så jag var lite nervös där ett ögonblick, men väldigt förnöjd då som han är färdig då. Han är superfin. Det var lite vanskligt att stricka detta mönsterröret, ska man säga. Det hålmönstret strikte jeg feil et par ganger, for oppi her så må du liksom endre på høyden i omgangen og sånn, så jeg klarte å tulle det til, men jeg har gått tilbake og fikset det. Så det tok sitt tid det også. Ja, hålmönstret på hele ryggen også.
Jeg synes han ble utrolig fin med den mohairen i dag. Han er ikke egentlig en sånn type mohair-mønster, men jeg synes det mønster er ganske kraftig. Altså, den blonden er veldig sånn markant på en måte, så hvis du får duset den litt ned, så blir han finere. Eneste jeg tenker med den nå er at jeg godt kunne strikke den en rapport kortere før jeg begynte på ærmfellingen. Så jeg, nå sitter jeg og tenker at jeg har lyst på sånn her Oslo-ull. Silkeull fra Oslo Mikrospinneri. Og så har jeg lyst til å strikke en mørkeblå versjon. For jeg har ikke noe særlig mørkeblå som jeg har strikt. Jeg holder på med svarte kofta. Men mørkeblå har jeg jo ikke, så det trenger jeg jo. Fordi, altså, det er jo ikke som om han er lang, men til meg å være, så er han, han kunne godt vært akkurat litt kortere. Så, jeg har forresten også på meg en veldig gammel kjole, som jeg bare, ja, sommerkjole, så jeg fant den frem fra sommerlageret mitt. Jeg lagt den i, jeg tror, 2006. Og så har han bare lukket i kasser og blitt brukt en sommer her og en sommer der, men ikke så mye i det siste. Så det valgte jeg å prøve den på i dag og se at det gikk jo bra. Den kan jeg jo bruke. Ja, dette var altså Marjorie Cardigan av en svenske dame som hette altså, hun hette sikkert noe annet enn Asfaltflickan. Men det er i hvert fall det navnet hun bruker på oppskriftene sine. Så det var veldig lite prosjekter på den, på Ravelry. Men jeg synes at bildene, jeg så på en måte potensialet godt i de bildene som var, og synes at min versjon ble veldig fin da. Veldig fornøyd med den. Selv om den også kunne vært fin litt kortere. Jeg skal bruke den veldig mye sånn som dette. Det ble bra. Eller så bruker jeg veldig mye av tiden min på å sy da om dagen. Nå har jeg flere bruderkjoler, så jeg driver og fikser for folk. Flere som skal gifte seg både i juni, juli og september. Så det er liksom det jeg sitter faktisk syr på mye av dagen da. Men litt på kveldene så prøver jeg å jobbe litt på mine egne prosjekter. Det blir liksom, det går jo sakte da. Men i de siste månedene og sånn, så har jeg drevet å jobbe litt med forskjellige prosjekter. Så jeg tenkte jeg skulle bare vise en kjole som jeg har jobbet ganske masse med. Det er en skjorte kjole. Jeg skulle vise hva mønster det var. Jeg lurer på om det er et McCall's mønster. Ikke Simplicity, er det det? Nei. Så den har jeg egentlig tenkt å lage mange av. Men jeg fant først og fremst en gardin på Fretex. Og så fant jeg en duk på Fretex. Skal vi se. Denne koster 79. Gardinen, det var faktisk to lengder av 100% bomull. Så den er veldig tynn og lett. I veldig fine farger, så stod det Black Design Shop på den, så det var tydeligvis derfra. Og så kostet det 29 for hver lengde da, så jeg kjøpte to lengder da. Og fikk nok til en kjole, som er nesten klar, skal vi se. Jeg har hatt sånne skjorte kjoler tidligere, som jeg ikke har vært helt fornøyd med. Men dette mønstret synes jeg passet meg svært bra. Men kanskje litt teit i den størrelsen her. Det er som akkurat litt på grenser. Sånn at jeg er litt redd for hvor godt, hvor mye belastning det skal bli på disse stakkars sømmene da. Så jeg tror jeg skal teste ut noe i denne duken. Og gå opp en størrelse. Nå har jeg bare satt i trykknapper her, ja. Dette stoffet tror jeg ikke jeg hadde tålt så veldig godt gode knapper heller. Og så synes jeg kanskje også at det skjørtet er litt smalt. Jeg kunne godt hatt det videre. Men det er mye fint med denne, altså. Jeg synes armene har blitt ganske bra. Den sitter veldig fine fasong til meg. Bare litt sånn, litt pent. Ganske mye arbeid med disse kragetingene og sånn, men det tror jeg er litt sånn, når du har gjort en del ganger, så blir det bra. Og så er det så lite jeg trenger å endre på den. Det synes jeg var utrolig fint. Jeg tror kanskje jeg hever livet til den størrelsen jeg vil ha, men det gjør jeg uansett alltid. Så jeg syr ikke bare på toppen på kjørtet. Jeg tar det på meg og prøver hvor livet skal sitte. Så man har lommer, ja. Helt fra mønster av. Så jeg skal rett og slett teste ut, ja. Så ble jeg tenkt kanskje i kveld å kluppe ut
den i en størrelse opp og se om det hjelper litt, altså spesielt på toppen og sånn, så synes jeg han litt det strammeste laget. Det kan jo være jeg bare skal gjøre en utvidelse hvis proporsjonene blir feil når jeg tar en størrelse opp, men det må jeg prøve. Så er det jo det grunnen til at jeg ikke har startet enda, er jo at den er rutete, sånn at nå vil jeg jo måtte passe på mønsteret. Det måtte jeg jo på denne også. Jeg har brukt ganske mye tid på å passe på at ærmene, stripene matcher og alt sånt som det, for det må man jo. Ellers så ser det jo bare feil ut. Så gjør alltid enkelt for meg selv, bare velge de enkleste stoffene og liksom prøve kjole, ja, da skal vi gjøre det så vanskelig ut som det bare går an å bli. Men kos meg da. Ha det kjekt. Jeg tror det var alt jeg hadde å vise frem i dag. Det var vel ganske mye forskjellig, vel? Så da tenker jeg at jeg skal prøve å få klippt den rosa kjortekjolen i kveld. Og så ellers skal jeg strikke litt sokker på dressen, for det hadde vært litt godt å bli ferdig med sokker nå. Selv om det liksom ikke er sokker som trengs akkurat nå, hadde jeg godt bare fått de prosjektene ferdig. Så, jeg håper du får en god helg, og at du får strikket litt på dressen din, ute i skolen, hvor som helst. Kos deg. Ha det bra.